Hei og velkommen til et nytt webinar her fra AGS IT-partner. I dag skal vi snakke om digital signering, og hvorfor det noe som du bør være interessert i. Og med meg for å snakke om det, så har jeg med meg Mats Winger, som vår Dropbox-ekspert og kunderådgiver. Hei Mats! Hei Sander! Dette gleder jeg meg veldig til. Digital signering jo veldig viktig, og det noe i hvert fall jeg bruker hver dag. Og jeg håper jo at de som med også interessert i det også. Ja, og det tror jeg de kommer til å bli. Men for alle dere som ikke kjenner oss helt fra før av, så la oss introdusere hvem AGS. AGS IT-partner, det en IT-bedrift som vi har holdt på i 40 år, og vi holder til i Oslo, i Bergen, Vestfold og Østfold. Vi ca. 40 ansatte, og en sertifisert Microsoft-partner og medlem av Mobit-kjeden. Men i tillegg til det, så vi Dropbox Advanced Partner. Og du kanskje kan fortelle litt mer om hva betyr det egentlig, Mats? Ja, altså Dropbox Advanced Partner, det jo den høyeste rangeringen Dropbox gir sine partnere. Det betyr jo at vi har da gjennomgått grundig opplæring og sertifiseringer. Og det har også gjort oss til en av de fremste leverandørene av Dropbox-løsninger i Norden. Og mange kjenner jo Dropbox igjen fra dette med å lagre i skyen og sånne ting, men de har også et digital signeringstjeneste, og det den vi skal snakke litt mer om i dag. Men før vi starter med det, så en liten kjapp agenda, så man vet hva vi skal prate om. Det kan du ta, Mats. Ja. En rask titt på agendaen i dag, det jo at vi begynner litt med hva digital signering faktisk og hvilke fordeler det gir oss i hverdagen. Deretter så tenker jeg at da ser vi på hvem som kan bruke denne digital signeringen. Da vil vi også se at det relevant for nesten alle avdelinger i en bedrift. Så skal du vise oss en demo også, Mats. Det hovedattraksjonen her, og så vil det også da komme inn på hvor mye koster det. Ja, for det jo viktig. Det kanskje det spørsmålet alle lurer på. Så la oss starte. Derfor trenger du digital signering. Og her det en del gode argumenter, må man si. Vi har oppsummert den første posten her i tidsbesparelse og raskere prosesser. Og første punkt her jo at dokumenter kan signeres på minutter i stedet for dager. Og det jo veldig bra. Men hva legger vi i det egentlig? Jo, hvis man tenker litt på et eksempel her, hvor mange av våre kunder eller av dere har sendt et dokument på e-post og bedt noen om å skrive ut, signere, skanne og så sende tilbake. Det kan ofte ta mange dager, og hvis man såpass uheldig at noen på reise eller syk, så kan det også ta opp til flere uker. Ja. Men da det og så det også litt sånn kjedelig for kunden også, for det jo kunden som også må gjøre mye mye jobb da, for å få gjøre det, så du lager jo en kundereise som litt sånn trøblet og sånne ting. Og det jo det som med Dropbox at det kan signeres på minutter. Og det jo noe vi kommer til å se også litt senere i demoen, at man lager en mal, enten da eller bare laste opp et dokument, sende den til mottakeren, og så signerer de direkte på mobil, nettbrett eller PC. Så står det også at du slipper utskrift og skanning og manuell oppfølging. Og en ting som kanskje ikke mange tenker på, det jo dette her for oppfølging. Fordi i sånne type digitale signeringstjenester så har du også automatiske påminnelser som fører til at disse tilbudene og sånt noe blir raskere skrevet under, rett og slett. At du får faktisk signert tilbudet ditt kjappere.
Og det jo smart. Ja, og det veldig enkelt å sette opp, og det ser vi I demoen også. Og dette gjøres da automatisk fram til dokumentet blir signert. Ja, faktisk så det jo sånn at undersøkelser viser at 80% raskere signering via digital signering enn på papir. Så mye lurere enn å sende PDF-er og utskrifter frem og tilbake. Og det sier også mye om potensialet. Et annet argument også som vi skal ta for oss her, det at avtaler kan signeres når som helst og hvor som helst på mobil, nettbrett og PC. Og det at kunden kan på en måte raskt gjøre det, uansett hvor de om de nesten på butikken eller sånne ting. Hva betyr det egentlig for signeringsprosessen? Det vil jo da si at det kan jo signeres, som vi har nevnt litt tidligere også, på minutter. Det betyr at kunder kan jo signere tilbud mens de sitter på toget. Og dette jo også enormt viktig for de man sender ut til, at det gjøres enkelt, og da signerer man. Og det veldig viktig å si også, Alexander, at man trenger ikke noe teknisk kompetanse for å signere dette her heller. Du trenger ikke opprette en konto eller installere noe. Du mottar en e-post, du trykker på linken, og så signerer man. Og vi skal vise det her I demoen senere, hvordan det fungerer. Og her har vi også litt sånn morsom statistikk, nemlig at 60% høyere fullføringsrate. Og med det så mener man at du får faktisk signert avtalene dine eller tilbudene dine raskere ved at du såpass fleksibel at kundene dine kan signere på mobilplattformer og uansett hvor de hen. Og en annen ting også, det dette som vi snakket litt om I sted, dette med påminnelser. For det jo ofte sånn I sånne systemer at man har innebygd påminnelsessystem, slik at systemet, når på en måte utløpsdatoen for tilbudet har gått ut, så får de automatisk en påminnelse og tenker, ok, da nå må jeg signere når jeg har glemt det, liksom. Så du får raskere avgjørelser hos kundene dine. Og så vi jo Og så vi opptatt av sikkerhet, Mats. Så neste punkt så har vi også satt opp dette med sikkerhet. Hvorfor det så viktig? Jo, dette jo litt musikk I våre ører som leverer IT-tjenester, Alexander, og det jo dette med at sikkerhet jo og alltid vært et tema som engasjerer. Og det viktig å si at det blitt enda mer fokus på dette, nå som EU strammer inn med nye direktiver, for eksempel NIS2, etc. Så det jo helt klart at myndigheter og EU setter krav til at alle skal ha sikkert. Og det kommer vi til å se litt mer på, neste slide, hva som vi mener med sikkerhet. Ja, fordi det faktisk sånn da, I en litt sånn undersøkelser så viser det seg at med digital signering så reduserer du kontraktstvister eller uenigheter om hvordan forløpet har vært opp til 10 ganger. Og grunnen til det vel fordi at som det står nederst her så har du identitetskontroll og du har logg på hva som har skjedd I kontraktsforløpet, altså hvem som har sett tilbudet når det skrevet under, og hvem som har skrevet under, og hvor de har skrevet under hen. I tillegg til det at det også kryptert og sikkert, slik at hele forløpet sikret, at det ikke noen mellommann der som kan snike seg inn og gjøre noe. Det viktig. Helt klart. Og det det som man ser på slutten av et dokument når man har signert, det som heter revisjonsspor. Og jeg vet de nevner også dette med tamper-proof dokumenter, altså at ingen har vært inne og gjort noe med de dokumentene, fordi det tidsstemplet, det logget, det alt sånt, så du kan se at alt har gått riktig for seg.
Helt riktig. Og så kommer vi til et punkt som mange synes veldig bra, og det reduserte kostnader. Du kan jo ta litt om det, Mats. Ja, det jo det folk liker å høre. Altså, det handler jo også om penger, dette her. Man sparer jo penger på papir, utskrift, scanning og arkivering. Og så det jo sånn, Alexander, at den største besparelsen jo egentlig den skjulte kostnaden, og det jo tiden. Tiden de ansatte hadde da brukt på det manuelle arbeidet. Ja, på papiret kanskje sånn miljømessig, som vi skal snakke litt om etterpå, og kanskje ikke de største utgiftene, men tiden folk bruker som lønna, det på å sende og ordne og styre, det kanskje ikke lurt. Nei, og vi ser jo at mange bedrifter tjener jo inn denne investeringen i løpet av få måneder også. Ja, for det ikke så mange hundrelappen det snakk om, og det skal vi jo vise deg på slutten. Hva koster det for noe? Nei, og så har du dette med miljøaspektet også, fordi det var som du sier, du bruker jo ikke papir og sånne ting, så miljøavtrykket blir mye lavere. Helt klart, og det jo viktig å også fokusere på det også, fordi mange virksomheter har jo bærekraftsmål. Og digital signering jo et enkelt og konkret tiltak. Ja. Det egentlig veldig enkelt tiltak som man kan gjøre. Så skal vi prate litt om hvem kan bruke digital signering, og da tenker jo vi litt sånn på ikke bare hvem som kan bruke det, men hvordan du kan bruke det også. For det jo tydelig her at vi har snakket om salg, vi har snakket om HR kanskje, altså vi kan kanskje ta en liten liste med forskjellige ting da, som man kan bruke digital signering til, for det jo ikke bare type tilbud som vi snakker om her. Nei. Noen av de eksemplene vi nevner her jo for å sette det litt i kontekst da. I en salgsavdeling så brukes jo det til å signere tilbud, kundeavtaler og rammeavtaler. Du var litt inne på HR, Alexander. Det jo typisk da arbeidskontrakter, taushetserklæringer og personalhåndbøker. Men det også viktig med tanke på den økonomifunksjonen også, at godkjenning av fakturaer og leieavtaler. Ja, så det jo ganske mange sånne type situasjoner. Du har da ledelse og administrasjon, som du har nevnt nå. Det kan være styreprotokoller og fullmakter og samarbeidsavtaler og partneravtaler. Godkjenning av større innkjøp eller investeringer. Altså det mange av muligheter her som ofte bedrifter kommer borti. Du nevnte også dette med HR og sånt nå, som arbeidskontrakter og taushetserklæringer og HMS-dokumenter og sånt nå. Og så det kanskje det at man ender litt på salg da, at det kanskje det mest populære, det å få kunden til å signere kjapt på et tilbud og sånne ting. Å få dette salg i boks, som det heter. At det viktig. Men du kan bruke denne tjenesten til ganske mye. Ja, og bare for å skyte inn en kommentar der, så pleier jeg å si alt som krever en signatur kan digitaliseres. Det det. Ja. Så har vi e-signatur og integrasjoner. Det som viktig når man skal velge sånn type system, det at det finnes muligheter for integrasjoner. Og her det en del forskjellige tilnærminger som en sånn løsning bør ha. Da. Hvis vi ser her, så har vi nevnt opp noen få av de. Det betyr at har du en integrasjon på digital signering, for eksempel i CRM-systemet ditt, der du kan sende tilbud fra CRM-systemet med en integrert signeringsløsning, så det veldig fordelaktig. Her sparer du veldig mye tid, for her kan du få da signeringen og tilbudet inn i CRM-systemet ditt, i salgssystemet ditt. Og vår løsning, Mats, den kommer ut av boksen med
noen ferdige integrasjoner, blant annet mot HubSpot, Salesforce og Zapier, som et sånt multi-connection system. Så det har man her, men det ganske viktig. Du jobber jo også med CRM og signering hos oss internt, våre kunder, og synes sikkert det veldig ålreit å ha det innebygd. Ja, og det jo noe med det at det å kunne sende kontrakter til signering direkte fra CRM-system, sånn at alt blir da lagret på kunden, etc., det gjør ting veldig mye enklere. Absolutt. Vi skal se litt på, her ser du på en måte et eksempel, her har vi jo satt opp, her ser du på en måte det som du får ferdig her i den løsningen vi skal presentere for dere etterpå. At her ligger det jo både integrasjon til Dropbox, Word, så du kan få det rett i Word-fanen, i OneDrive, slik at du kan få dokumenter lagret i OneDrive etterpå, hvis du vil det, automatisk. Så her det mange muligheter. HubSpot, se her, og mange forskjellige leverandører. Og så det også sånn at hvis du, her ser vi et eksempel på hvordan vi bruker det. Her ser du fra nettsiden vår, på supportsiden vår, her har vi alle kundeavtalene våre, som vi har lagt inn, slik at kunden kan gå inn og fylle ut informasjonen og få da tilsendt kundeavtalen automatisk for underskrift. Så dette jo et eksempel på hvordan du da kan automatisere denne prosessen da. Men det kan hende at du ikke har et program som står på denne lista, Mats. Og det kalles for API. Hva betyr det egentlig? Nei, det betyr bare at man kan integrere da Dropbox Sign i egne systemer eller arbeidsflyter ved av denne tillegget da, API-en. Ja, så har du for eksempel et system da, som ikke automatisk på en måte lagt inn i Sign her, så kan du bruke en API-nøkkel og koble det til via den veien. Helt riktig. Så det mange som lurer på dette med bank-ID, eller e-ID, som det på en måte heter samlende begrepet på der. Og her, når man velger type sånn e-signering, så det lurt å vite om man trenger bank-ID eller ikke. De handlingene du skal ha underskrevet verdig bank-ID? Det nødvendig eller ikke? For det ofte på en måte en ekstra kostnad da. Man har ofte en enkel versjon uten bank-ID, og så har man da muligheten for å kjøpe bank-ID også. Så det lurt å tenke litt på om man trenger det. Og da må man kjøpe den API-pakken. Så har vi satt opp en liten guide her, før vi går på demoen, så skal vi bare vise dere grensesnittet, hvordan det ser ut. Og her skal jeg overlate det til deg, Mats, som eksperten. Kan du beskrive litt av liksom, grensesnittet her, hva vi ser? Jo, dette her jo startsiden på Dropbox Sign. Litt på venstre siden her nå, så ser du at det står maler, dokumenter, integrasjoner, API. Dette her med maler, det kommer jo tilbake til også, men dette her jo da typisk det at man kan lage prefabrikerte dokumenter som man kan signere igjen og igjen, eller sende ut. For dette liksom dashbordet, her ser du jo, jeg ser jo her at det står vente på signatur, vente på din underskrift, så her får du veldig sånn, her står det en underskrevet, så her får du vel på en måte veldig kjapt her får du status. Status på hva du kanskje må gjøre, eller hvordan du ligger an da, med det du har ute. Og så har du, her som du ser på dokumenter, så har du oversikt over alle dokumentene som du har ute. Og der vil det også da komme, hvis noen har skrevet under, så vil den bli grønn som du ser der, som har underskrevet. Og så snakket du litt om dette med maler, og hva går det egentlig ut på? Hva betyr at man har maler der?
Jo, maler jo typisk, som jeg nevnte litt i sted også, disse gjengangerne, altså det man har lagd og ønsker å på en måte gjøre som man sender stadig vekk til kunder. Dette som jeg sa, nemlig som prefabrikerte dokumenter. Og dette jo sånn som man kan bruke da ut til massene da. Ja, for her ligger det som sagt for her ligger det ferdig maler som man kan ta i bruk, men det man på en måte ofte gjør da, det at man laster opp sine egne maler. Altså har du en tilbudsmal, eller du har en type standard kontrakt eller taushetserklæring eller et eller annet sånt nå, som du bruker ofte, en kundeavtale, et eller annet, så kan du da enkelt bare laste det opp sånn. Vi skal ta oss vise det. Her ser du egentlig bare dra og slipp dokumentet ditt opp, og så det noen små tilpasninger, og så du klar da. Og da går det jo mye raskere når du skal få signering, for da kan du bare velge den malen og sende ut til kunden din for signering. Så da går det på en måte enda raskere enn du skal sende opp hvert enkelt dokument da. Ja. Da tenkte vi skulle gå over til en demo av dette her, og som du får sett hvordan det faktisk fungerer. Så la oss starte med å laste opp et dokument. Skal vi se, vi kjører her, så kan du fortelle litt hva vi ser for noe. Ja. Vi starter alltid på startsiden, og så velger vi jo da et dokument, og det kan vi ta da fra en mal, datamaskinen altså, eller om det Dropbox, OneDrive eller Google Drive. Der differensierer den ikke på hvem leverandør, rett og slett. Du kan laste opp som det du har på PC-en, eller hvor du har lagret den. Liksom. Stemmer. Og da tenker jeg at vi skal se her, så bruker vi vår kundeavtale liksom godt. Og den ser jo så slik ut i dag. Og da skal vi... Ja, for det vi ønsker nå jo å putte denne signaturen helt på bunnen av. Og når vi har lastet opp da denne PDF-en, så skal vi legge til underskrivere. Og så kommer vi inn på denne fanen her, og hva det som skjer her? Her skal man da legge inn den som skal underskrive. Og her kan jeg ta deg da, for eksempel. Ja. Skal du få signert et tilbud? Og så legge inn da e-postadresse. Skal vi se. Da kommer jeg her. Ja. Og så kan man da også legge til, som jeg nevnte tidligere, at jeg kan legge til en underskriver til. Ja, for man kan ha flere underskrivere. Det kan jo være at kunden skal skrive under sjefen og avdelingsleder. Altså, ja, det kan være mange her som kan underskrive. Så da setter vi vår sjef. Ja. Må jeg skrive riktig. Der, ja. Og nå det jo disse 3 prikkene. Der kan du også da velge å fjerne, eller om at de skal legge til et vedlegg de også. Eller så har du noen andre valg. Det jo angi rekkefølge. For eksempel at en må signere før for eksempel den andre. Ja, så velger vi liksom hierarki i forhold til hvor signaturene skal gå da. Tillatt overføring til en annen underskriver, det rett og slett at en kan videresende dokumentet til en annen som også kan underskrive. Sånn. Da vi, jeg tenker vi tar bort sjefen. I dette tilfellet så det bare meg som får bli forstyrret. Ja, det bra. Når vi går videre da, Mats, så skal vi gå inn på denne her. Skal vi se, her kan vi se litt mer tydelig på det.
Ja. Og hva er det som skjer her? For nå er vi på en måte inne i tilbudet. Ja, stemmer. Vi kan gå helt ned og så se på slutten her, for det er jo der vi ønsker signaturen. Og det vi gjør nå, som jeg har skjønt, er at vi setter opp hvor underskriften skal være på dokumentet. Stemmer. Vi rett og slett putter inn alle boksene som vi ønsker som dokumentet skal inneholde. Men hvis du har en mal, så har du allerede gjort dette her, så det ligger ferdig. Ikke sant? Og du har jo andre valg her også. Dette med rullgardin. Da kan du også legge inn valg. Prefabrikerte valg der. Ja. Og så kan du legge inn da alt det du mener er viktig. Ja, for her kan du legge inn egne liksom, tekstbokser og sånt også, hvis du har noe i tillegg og sånt. Ja. Og det er jo viktig å si at alle disse her må jo fylles ut før en kan signere. Ja. Så tar vi legger til der. Skal vi se, da har vi fulgt navn, og så legger vi til da, bare ta den litt over. Ha med bedriften også, det er greit. Ja, det kan være greit da. Sånn. Der. Da er vi vel nesten i mål, tenker jeg. Ja. Så det her er egentlig bare for å vise. Vise det. Skal vi se, da er det bare å gå på neste. Og her har vi da det siste kronen på verket. Her kan du legge en kopi til mottaker. Det er hvis noen skal ha på en måte kopi av avtalen etter den er signert. Stemmer. Det kan være for eksempel da daglig leder, ikke sant? Og så kommer noe som er veldig viktig, i hvert fall på de som jobber på salg. Det er at man har en utløpsdato. Ja, og den er jo viktig å sette også, med tanke på at det sendes da automatiske påminnelser også. Så uten denne her, så må man trykke dette manuelt. Ja. Og så er det da helt slutt, det er liksom titelen, det som skal stå på e-posten til kunden din, og meldingen i e-posten. Ja. Signering av kundeavtale. Sånn. Og dette vil jo da de se i den e-posten de får, som du nevnte. Og da gjenstår vel bare å trykke på send til underskrift, gjør det ikke det? Jo. Så er det ferdig? Ja. Og i neste moment da, så ser vi her ligger det da den nye kundeavtalen, den venter på signatur i systemet. Og her kan du også gjøre, du kan laste ned, og du kan forhåndsvise, du kan vel også se om kunden har lest den, kan du ikke det? Jo, og hvis du ønsker å redigere den i etterkant, så kan du gjøre det og sende på nytt. Ok, og så kommer vi da til det, hvordan ser dette ut for kunden da? Når kunden skal signere? Jo, da er det jo jeg som har fått den i innboksen min. Og her ser vi at her står det at du har bedt om underskrift, og på en kundeavtale, her er det teksten som du skrev i e-posten, og da er det vel bare å trykke her, tenker jeg. Er det ikke det? Ja, jo. Så det er enkelt og logisk å få med seg. Ja, og dette kan du gjøre via mobil også. Ja, for dette er mobilvennlig, så dette er ikke noe problem for å få på mobil heller, ikke sant? Nei, stemmer. Der. Og så skal vi scrolle ned helt nederst til avtalen, for det var der vi la de tekstboksene, bare trykke på kom i gang, og da vil den gå, og da ser du disse stjernene jeg snakket om, disse må da fylles ut. Her kan du velge mellom, du vil, hvis du er flink i forming og farge, så kan du skrive under. Ja. Det var ikke jeg, så da kan du skrive under med vanlig bare skrive det. Du kan laste opp signatur hvis du har en ferdiglaget.
eller du kan, hvis du har gjort dette her før, da, så vil det kanskje ligge i systemet allerede. Helt riktig. Men jeg kjører safe, så jeg kjører... Gjør det. Jeg setter den inn sånn som det. Ja. Og da mangler det bare bedriften. Ja. Og så det rett og slett å trykke fortsett. Ja. Og da vi vel rett og slett ferdige, vil jeg tro. Da kommer man til en type gratulasjonsgreie, så man føler seg bra. Ja, en liten sånn high five. Ja. Og etter det så skal vi se, da får du også en melding om at du har signert kundeavtalen, og du får også, som du ser her da, muligheten til å laste ned en kopi da, på en veldig enkel måte i e-mailen din. Dette jo da kunden som gjør. Så her kan vi åpne den også, kikke og se at her det jaggu signert. Ja, ser man det. Her ser du også at her har du sporingen da, som ligger ferdig også, så man ser hva som forløpet og hva som har skjedd. Ja. Vi nevnte litt i stad, men man får jo også varsling her på dette. Altså du blir varslet både når det skrevet under, men du får også varsling når dokumentet vist, skal vi se her sånn. Så ser du også at du får det. Og det veldig greit hvis du på salg og kan si at oi, nå har kunden liksom åpnet avtalen og sett på det. Det jo litt god informasjon å ha med seg. Ja, og så det jo det med at hva det som stopper opp? Kunden har sett avtalen, men det skjer ingenting. Det jo en kjempebra mulighet til å ta kontakt med kunden. Det noe som uklart i forhold til kontrakten, eller hvorfor den ikke signert? Og hvis vi ser litt på når da signeringen utført, hvordan ser det ut for deg i systemet ditt da? Så ser du her da at den da underskrevet, og du kan laste ned da PDF-en hvis du vil det. Så det jo smart. Her kan du da... Det liksom dokumentasjon på at den underskrevet. Ja, laste ned, og du kan endre navn, du kan dele, du kan gjøre en del ting da. Og har du integrasjon med for eksempel OneDrive, så vil det også ligge en kopi av dokumentet der, for eksempel automatisk. Ja, helt riktig. Da får du en bekreftelse også på at det signert. Så, det vi alle lurer på, hva koster dette her da? Det vi spent på nå. Men her det ganske rett frem, altså. Det ikke så mye å lure på. Sånn som jeg skjønte, så har Dropbox, du får den i 2 utgaver. Du får en som heter standard, som den som for stort sett de fleste. Og der kan du kjøpe det i 2 varianter. Du kan betale det månedlig, da koster det 349. Hvis du betaler summen årlig, altså upfront da, så blir det billigere. Da ligger det på 285 kroner i måneden, så da sparer du faktisk en god del kroner. Og så har du den andre varianten her. Hva går den ut på? Den premiumen, den for eksempel at man har litt flere maler som man kan lage, og også dette med bank-ID-en. Dette også sånn typisk... Og API-integrasjon også, at du kan integrere til enda flere systemer da, hvis du har behov for det. Og der det ikke bare å henvende deg til deg, så ordner du pris for det, for der går du til Dropbox og får en god pris per case, gjør du ikke det? Stemmer, helt riktig. Så det sånn at noen synes jo det litt sånn vanskelig å komme i gang og sånt nå. Du nevnte dette med maler og sånt nå. Du får også med maler i den standardversjonen. Jeg tror det opp til 15 stykker eller noe sånt nå. Men mange trenger kanskje hjelp til det. Og der har vi 2 pakker som vi har da. Som en type etablering der vi hjelper deg i gang.
Og på den enkleste så klargjør vi brukere og sånt noe for deg, og passer på at du kan logge deg inn og bruke systemet. Og så hjelper vi deg da å laste opp malen din som du ønsker å bruke. Og i tillegg til det så får du også opplæring da, 1-til-1 på en superbruker, slik at du vet hvordan dette fungerer. Og så har vi en litt større pakke, der det litt mer tilpasning av malene dine. Der hjelper deg litt mer med å komme i gang med de malene, så du slipper å bruke tid på det. Pluss at vi da har også opplæring, og den ligger på 5,990, den pakken. Ja, dette litt mer sånn skreddersydd til bedriften. Hvis dere har noen spørsmål eller noe dere lurer på, så det egentlig bare å kontakte Mats her, eller ta kontakt med salget vårt. Du kan henvende deg på nettsiden vår, fylle ut et skjema der, eller ringe oss. Så skal vi svare på det du lurer på. Ja. Og da kommer vi egentlig til veis ende, Mats. Ja, det gikk jo veldig fort. Det gikk veldig fort når det var gøy, så går det fort. Ja. Så da får vi si tusen takk til alle som tok seg tid til å være med på webinaret vårt. Ta kontakt med Mats hvis du ønsker mer informasjon eller ønsker å kjøpe en signløsning. Så ha det bra. Ha det.